inkluderende. Og den er jo egentlig så liten at den kan klare å være inkluderende. Så skal den bli grønn. Den er jo litt grønn nå, men den skal bli enda grønnere. Det skal bli mye tre, og den skal ha også en touch av vår maritime historie. Så med det så har jeg gleden av. Som regel så pleier det å være veldig, sånn, veldig spennende om jeg klarer å knuse en flaske, men nå er det veldig spennende å se om jeg klarer å dra den snora av. For med dette så døper jeg denne plassen til Svanketorget. Å ja da! Mm-hmm.